I 2021 kjøpte jeg en 2013-modell Tesla Model S P85, og tanken var at jeg skulle ha den lenge. Den hadde også gratis lading, så jeg har jo veldig lyst til å kjøre veldig mye rundt med denne bilen. Jeg har vært i Spania på tur, jeg har vært veldig mange turer rundt i Norge. Men 2013-modell betyr jo at garantien har gått ut. Så hva tror du skjedde noen måneder etter garantien gikk ut? Jo. Bilen vil rett og slett ikke starte en morgen, og da frykter vi jo, sånn som alle frykter, at batteriet har gått, og jeg har jo ingen garanti. Så jeg fikk jo da taua bilen til Tesla og spurte hva de trodde det var. De gjorde en diagnose, fikste litt ting og tok 12 volts batteri og skiftet det, og jeg måtte betale 13 000, men bilen ville fortsatt ikke starte. Så kom beskjeden om at jeg selvfølgelig måtte skifte hovedbatteriet, og det fikk jeg et anslag på 110 000 kroner for. Jeg har ikke 110 000 kroner, så hva skulle jeg gjøre? Så det jeg tenkte da var at jeg har en kompis som driver et lokalt bilverksted som er veldig flinke. Så jeg tok bilen til han og hørte hva de kunne gjøre, for jeg ville ha en second opinion. Og nå er bilen helt fine, så nå la oss reise bort til Rota bilverksted og se hva det var de gjorde for å få bilen i toppstand. Og det sparte meg enormt mye penger. Jeg elsker jo å kjøre bil, og jeg elsker jo denne bilen her, så jeg vil jo ha den så lenge jeg kan. Og drømmen er jo at jeg er 70 år, og så har jeg en veteranbil. Og det er en Tesla, en av de første som kom til Norge. Så kan jeg reise på veteranbiltreff og treffe andre folk som har Tesla med gratis lading. Målet er 1 million kilometer, men da må den jo virke. Så da må jeg ha noen gode partnere til å være med meg og holde den ved like. Og det trenger ikke nødvendigvis være Tesla. For det jeg ville var jo å høre noen andres mening. Er det egentlig batteriet som må skiftes? Og i tillegg så har jeg jo hørt om flere tredjeparts selskaper som gjerne kan overholde batteriet, gjerne skifter det, gjerne tar vekk noen celler. Så jeg hadde lyst til å finne ut litt av det før jeg da til slutt kanskje måtte gå til Tesla igjen og betale 110 000. Det kunne jo hende det, men jeg ville gjøre alt jeg kunne for å slippe det da. Så jeg bare sier støtt til lokale bilverksted. Det er enormt kjekt å ha et bilverksted i nærheten. Takk for sist. Takk for sist. Ja vel, det går fint. Ja, det går bra det her også. Ja, bilen går den. Hva er det du gjør her? Her fikser vi alle biler. Om det er Tesla, eller Mercedes, Folkevogn, eller hva er det måtte være. Men da jeg kom til deg med min Tesla, ja. så ikke var liv i. Hva tenkte du da? Da hadde jo du et litt spesielt problem, som krever litt mer litteratur enn å skifte bremseklosser og sånn. Det kan du gjøre med det meste av PC-utstyr og sånn. Men det problemet du hadde var litt større utfordring med å finne tekniske data og koblingsskjemaer. Så det vil vi jo takke for at du gitt oss utfordringen. Ja, ja. Så vi fikk gå veien opp med Tesla og få... Ja, for dere har ikke hatt Tesla inne før. Vi har hatt en del Tesla, men ikke med sånne problemer. Nei. Det som sier en EU-kontroll, skifter filter eller bremsevesk eller slittende deler. Det er forholdsvis enkelt, men når du får inn en Tesla som ikke sviver, eller som ikke starter, så trenger vi litt mer underlag. Ja. Og der har det alltid vært litt vanskelig med Tesla. Men så fant vi jo da ut underveis at dette er frigitt fra Tesla. Vi har mulighet til å kjøpe det på Tesla sin egne hjemmeside. Så vi får den informasjonen vi trenger for å reparere bilen din. Ja, fortell litt. Hva har dere gjort? Det vi begynte var jo veien som snakket litt om med tekniske data. Men en annen utfordring er å kommunisere med bilen og hente ut feilkoder. Og der er det jo mye bra på markedet, men du kommer liksom ikke langt nok inn i materien. Nei. Så der fant vi også på hjemmesiden til Tesla, da, at der kan vi laste ned software som er installert i vår diagnose-PC. Så når vi da kunne kommunisere med bilen og få ut feil og sånn, så gikk vi i gang og vi fant feilkoden som var årsaken til problemet. Så gikk vi i gang og målte ut ledningsnettet. Det som var litt spesielt denne gangen var første gang vi målte det, så var det i orden. Og så begynte vi å gå på batteriet og måle videre på det. Etter en stund så gikk vi tilbake igjen og så målte på ny ut fra den feilkoden. Okay. Og da kunne vi finne i en ledning da, så oppgaven til den strømmen der så det var brutt i ledningen,
Det er til å lukke kontaktene inne i batteripakken. Uten de lukker, så har du ikke strøm til bilen. Alt som går på høyspenning vil da være dødt. Riktig, så det var en kabel altså? Rett og slett en kabel som var rustet sånt inni. Hvis du sitter i alle ledninger, så er det jo plastikk oppå. Ja. Og inni ledningen så hadde han rustet sånt, rett og slett. Den, ja, nå er du oppe i motorrommet under panseret. Og der er ledningsnett fra sikringen inn her, så går det og tilbake. Og der er den? Ja, den ledningen som er akkurat der, der er skaden. Du ser det er en liten skadeisolasjon der. Ja. Så det var en skade der, så det er korrodert inni. Men var det alt som var problemet med bilen, eller var det bare å skifte den? Nei, da når vi fikk det i orden og fikk kommunisert videre, så viste det seg i hovedbatteripakken din at du hadde for store forskjell i spenning mellom cellene. Og har du det, så kutter du også bilen ut. Så det er litt utfordrende også, når du har to problemer på samme bil. Og, så, og begge resulterer jo i samme ting, at du ikke får, ikke lade den, og du får ikke starte den opp. Så var det jo et problem til, og det var jo selve batteriet. Så hva gjorde dere med det? Det vi gjorde, vi tok det ned og åpnet det, for å se om det var noe vi kunne gjøre. Vi var blitt fortalt at det var fuktighet oppi der. Noe som vi ikke kunne finne, men vi visste jo hva som var gale. Og du hadde gitt oss tilliten til å prøve å reparere. Ja. Så vi åpnet batteripakken og gikk over der og prøvde å balansere opp cellene. Men til slutt, det var såpass mye arbeid at det sendte vi vekk. Ja. Og dette resulterte jo da at vi fikk kontakt med EV-Hub i Oslo. Som har fått veldig god kontakt med, og de har tatt imot oss som en pro-partner i Stavanger-distriktet. Ja, var det lett å sette batteriet inn og koble alt opp igjen? For meg så virker det som en vanvittig oppgave, men nei, det er opp og ned med batteripakken. Det går vel en time og to. Men du måtte kjøpe litt utstyr, har du det? Ja, vi har jo satset litt nå, vet du, så vi har ja, noe her har vi hatt fra før, og noe... For dere har jo litt andre elbiler her også, Erik. Så, ja, så der... det har vi. Nå har jeg bare koblet opp en e-up for å vise deg litt. Og det er litt med det som var i din bil også. En sånn batteripakke, hvis du ser alle firkantene her, er modulene. Og inni hver sånn, så det er jo mange celler da. Ja. Så nå, i og med vi har fått dette, så kan vi sette en diagnose på batteriet. At vi kan måle hver eneste celler på hele bilen. Det gjelder alle batterier, alle merker? De aller fleste merkene har vi software til å kunne koble oss til og ta en diagnose. Nå er jeg ikke koblet til bilen, så er jeg kun koblet til batteripakken. Så inne i batteripakken er det en egen styrenhet som vi kommuniserer med. Ja, så her ser du, her ser du at alt er grønt, alt er greit. Etter hvert så cellen i batteriet blir dårlig, så får du en forskjell i spenningen i cellene. Så her kan vi lese ut at maks celledifferens er 10 millivolt i vår batteripakke. Eller så hvis du er en Tesla-eier, ja, og så ryker batteriet. Eller du får ikke starte den. Kan vi komme her da? Det kan du. Ja. Da vil vi ta en diagnose for å sjekke om det er batteriet som går rundt. Ja. Og er det en feil på det, så sender vi det til Valing, til EV-Hub. Okay. Hvis det ikke er feil med det, så vi kan reparere. Men jeg ser, det er såpass tidkrevende å gjøre det selv, og så mye små komponenter oppi der, så er det fintlige. Så vi kommer nok til å la deg overhale. Og det er jo ikke bare batteri vi snakker om her, eller alt som går på høyspenning. Sånne komponenter, så det er varmeapparat, og det er drive-unitter kan de overhale. Ja, okay. Så alt som har med høyspenning her, tar vi i samarbeid med EV-Hub. Jeg er vel 90% av alle nye biler er jo elbiler, så det er klart om noen år så er det kanskje bare elbiler her, og pluss noen veteranbiler. Stemmer det. Ja, ja. Det er det vi forbereder oss til.